Vi skal be litt, grann. Det gjør vi. Herre, vi takker deg fordi du er her, og vi ønsker livgiveren den hellige ånd. Velkommen. Åpenbar ditt ord, Herre, og la sinnene våre være åpne til fornyelse. Takk for at vi får lov til å samles i ditt navn. Amen. Amen. Ja, det er fint dere har kommet. Det er, som jeg sa, det er noen som, en del som ligger i senga faktisk, over litt lengre tid også. Men vi driver og underviser i Guds ord for å gi oss tro. Troen er jo slik, som jeg sier, hver eneste gang Gud har åpnet en vei for alle til å få guddommelig tro. Ellers så blir vi ikke frelst. Derfor er vi her. Han har åpnet en vei for alle at vi kan vokse i troen, for vokser vi ikke, så blir vi sittende på holdeplassen og blir barn hele livet vårt. Småbarn altså. Vi skal være Guds barn. Og så er det det tredje. Gud har åpnet en vei hvor vi alle kan komme videre på veien i tro og kjærlighet. Så det er vi veldig takknemlige for. Og det er jo klart det å gå videre med Gud. Han er veien, står det. Så er det korsets vei. Men det er oppstandelses vei. Og det jeg skal begynne med litt i dag, før jeg går videre, fordi at jeg nevnte sist at det er 7 punkter som vi kan gå gjennom hvordan man kan vokse i troen. Og det er det første der jeg nevnte, det var kraften i Guds ord. Og så er det kraften i forløsningen i Kristus Jesus. Og så har jeg notert meg kraften i å være en ny skapning, det er nummer 3. Nummer 4 er kraften i å ha et varmt fellesskap med Gud, vår far. Og 5, kraften i navnet Jesus. Det er kraftfullt. Kraft. Og nummer 6, kraften i å være rettferdiggjort ved troen. Og kraften er å være undergitt. Nummer 7, den hellige ånd i vårt daglige liv. Det skaper alltid resultater. Men dette, vi har snakket litt om det hjemme. Det var vel egentlig Margot som tok om dette med hvile og hvile i troen. Det er viktig med hvile. Og jeg tror hvile er ganske misforstått når det gjelder hva det gjelder den åndelige siden. Det er jo litt interessant da, at Gud han virka i 6 dager og talte og det skjedde. Talte og det skjedde. Ja, det første han sa, bli lys. Og det trenger vi. Lys er alltid sterkere enn mørke. Og det du og jeg trenger mest av alt for å forstå alle de 7 punktene som jeg har nevnt, det er åpenbaring i ordet. En ting er å lese Guds ord, men jeg trenger åpenbaring i ordet. Ja, og jeg trenger å meditere på Guds ord, så det blir en del av meg, mitt sinnelag og min vesen. Så det er så nydelig. Men dette kan vi slå opp i Hebreerbrevet 4, før jeg går inn på dette med punkt nummer 1 og 2 i det jeg underviste sist. Der står det. Dette Hebreerbrevet 4, 2 til og med 6 tror jeg kan lese. For evangeliet ble også forkynt for oss, slik som for dem. Altså dette handler jo om da Israel som gikk i ørkenen i 40 år. Og hvorfor gikk de i ørkenen i 40 år? Jo, fordi at Guds ord ble ikke ett med dem. Det kommer her. Men ordet de hørte, altså de tok ikke imot ordet, men ordet de hørte ble ikke til noen nytte for dem, fordi det ikke ble knyttet sammen med troen i dem som hørte det. Altså, han må ta imot det og la det få lov til å virke og handle på det. Da ser vi Guds kraft. For den som er kommet til tro går inn til den hvilen som han har sagt. Så sverget jeg i min vrede. De skal ikke komme inn til min hvile selv om gjerningene var fullført fra verdens grunnlegging av all. For han har et sted talt om den 7. dagen på denne måten, og Gud hvilte fra alle sine gjerninger på den 7. dagen. Og det er interessant, fordi at
Han talte, som jeg sa, i 6 dager, og så den 7. dagen hvilte han. Var han sliten da? Var Gud trøtt? Nei. Nei, nei, det var ikke det. Det var han ikke. Men han var tilfreds med alt det han hadde skapt. Og senere har han ikke skapt og forandret noe når det gjelder universet. Trær og alt dette, det er der, og det blir formert ved at det har frukt og frø og fisk i havet også. Siden har han ikke skapt noe når det gjelder universet. Han hvilte, det var ferdig. Og du finner det nummer to, når Jesus i Johannes 19:30 roper på korset, det er fullbrakt, det er ferdig. Og får vi se det, så er det også knallstert altså. For alt er gjort ferdig til frelse for alle mennesker, og Guds nåde er ufortjent. Ja, vi kan ikke fortjene noen av oss, men hele frelsesverket er gjort ferdig, men troen er det som tar tak i meg, så jeg kan bli frelst av nåde ved tro, og han som bor i meg, halleluja, han har alle ressursene som trenges. Amen. Hvis vi tror at Kristus bor ved troen i våre hjerter, så er alle ressursene i oss. Men troen er ved åpenbaringen av ordet at jeg kan sette det i funksjon. Men. Noen har ikke tro for å gå til tannlegen, fordi de tror at Gud er tannlegen deres. Er ikke det bra? Sparer veldig mye regninger på det. Noen tror at Herren deres lege og kan beskytte seg også, så han ikke får sykdommer. Kan det? Vi vet godt alle her hva sykdommer er, men troen kan utvikle seg, hør nå, godt etter, for oss alle på alle plan i livet. Du har opplevd en stripe at der du ser, det, der virker Gud. Bra. Men det er så mye mer. Og slår man seg da bare til ro ved at, for å si det sånn da, at det er bare på det området Gud kan bruke meg, da har du jo bare Satan i en bås. Og da blir du ensidig og kan være vanskelig å ha med å gjøre, for det er akkurat det der, det er der det er, langt ifra det er så mye mer. Som jeg sier, du må ha store opplevelser med Gud for å erfare ydmykhet hvor lite du har opplevd. For når Gud begynner å åpenbare seg i ordet, så tenker man at jeg ikke har kommet lenger. Og det opplever man hele livet gjennom. Nå er jeg eldstemann her, tenker jeg. Men jeg har vært forkynner i 60 år, men jeg opplever det stadig når Gud kommer, så sier jeg, ah, det er mer, la noe innta. Ja, det vet jeg. Men når han vil at vi skal gå inn i det, så er det med tro og med kamp også, og da ser man det er bare Guds nåde, og tenk at vi får lov til å være med. Så når Gud åpenbarer seg for det, vet du hva det blir? Takknemlig, og så blir du ydmyk. Det forteller om at du har fått Jesus Kristi sinnelag. Det er det som frelsen gir seg utslag i vårt sinn og i vårt vesen. Men altså, Gud hvilte når Jesus ropte det var fullbrakt, så er alt ferdig. Vet du hva Jesus gjorde når han ropte det var fullbrakt? Ja, vi vet at han blant annet til slutt gikk inn for Faderen med Jesu blod, og blodet, det forløste hele verden. Det var Guds rettferdighet. Jesu blod er Jesu liv. Så Gud selv sparte ikke sitt eget liv, men han ga det for oss alle. Og når han gikk der inn med blodet, halleluja, så var hele verden forløst. Tenk på, hele verden er frelst. Han betalte, kan du tenke hvilken smerte og lidelse, ingen av oss sjanse for å få tak i dette, og han led på korset for at du og jeg skulle gå fri. Men når Faderen så det, hva gjorde han da? Da ga han Jesus den hellige ånd. Og hva gjorde Jesus da? Han øste den ut over jorda. Vi har det på pinsefestens dag. Men den hellige ånd virket jo også i det gamle testamentet. Men så satte Jesus seg. Frelsen er ferdig. Hva gjør han der når han har satt seg og hviler? Han går i forbønn. Og jeg merker med meg selv, dess mer tid du setter deg og er sammen bare med Herren, så får du hvile, du får oppleve
at han taler til deg, og at han den som skal virke til å ville i oss. Alle våre egne initiativ. Derfor tas det så mye feil, for vi handler fort, ikke sant? Et eksempel som kom for meg når jeg var på Karmøya, og hadde vekkelse der, og så fikk jeg et kall, jeg hadde vært innom i Oslo blant annet, til å komme til Philadelphia i Oslo. Det var jo det toppers, ikke sant? For en ung forkynner, og for oss alle egentlig. Det var en menighet vi alle ville tjene i, ja. Og jeg sa til Gud at du forstår vel det, at når jeg fikk kallelse og brev, at jeg skal jo dit. Fikk ikke noe svar. Og jeg ba en uke, flere uker, og så fikk jeg brev fra Erling Strøm, som var pastor da, og sier han, Kjell, vi venter på svar fra deg. Og da sa jeg til Gud, da overga jeg meg, og hvilte og sa, hvis du vil jeg skal være på Karmøya fortsatt, så er jeg her. Amen. Hvem ville råde? Og etter det så kom han og sa, du kan dra. For han vil være sjefen. Men vi vil ha Gud på noen områder, men vi er sjefer på andre områder og legger opp plan og greier. Men han har det beste. Men du må lære deg å være lydig i små ting. Og lytte til han, for han har det beste. Han har alltid det beste. Men enkelte ganger så merker man også at dette er også en krevende ting ved at han vil være sjefen. He want to be the boss. Not all in the little things, it's maybe more important than then we can go into the big things. Yeah. Så det var jo en veldig lærepenge, men det er lærepengen hele livet igjennom. For du merker enkelte ganger så vil jeg være sjef. Det er akkurat som man kaller en pastor det. Så i lederråd, ja, så kommer han og skal prøvepreke. Og mange ganger så er det liksom, hva har han gjort og ikke gjort? Og så i stedet for at de spør Gud, så lager de sin egen konklusjon, og så kaller de mange ganger mennesker som aldri skulle være pastor. Og hva fører den pastoren opp? Han trenger kanskje et sted. Og menigheten får problemer etter en stund, og pastoren, for han ikke på den plassen han skal være. Gud har svaret på alt. Han hjelper oss. Men det er avhengighet. Jeg kan ikke være styrt av det menneskelige. For skal menigheten vokse, så vokser du og jeg i tro og kjærlighet. Men å komme inn til hvilen da, altså, sitter dere godt? Ja, to sa det. Ja, men det er fordi du har overgitt tyngden på den stolen du er. Men så har du ikke sittet gjort. Og det er å komme inn til hvilen. Skal du komme inn i Guds hvile, og Gud skal bruke deg og meg mer og med Guds salvelse, så er det nettopp å sette seg ned. Herre, jeg er en ny skapning. Du bor i meg. Det er du som må fortelle meg hva jeg skal gjøre og hva jeg skal være operere i. Og mange ganger da, så når du innvier deg hver dag, ikke sant, så går du uten at du tenker så veldig mye på de ferdiglagte gjerninger, for du er klar. Men du opererer ikke med din egen kraft, med din egen vilje for å pushe og komme med dine egne meninger og være på. Har du tro, og du vet at det er ting som skal forandres, så har vi bakholdsangrepet alle sammen, og det er forbønn. Ja. Av kjærlighet. Halleluja. Det er så bra. Så nettopp dette at vi kan klare å komme inn i hvilen, men hvorfor er det mer utfordring å være kristen i dag enn det var for 50 år tilbake? Jo, når jeg vokste opp da, så var det jo, syndenaturen er jo akkurat det samme som når Adam og Eva falt, kan du si, og kom igjennom i den prosessen der. Det er det at det er så mye å bruke øynene sine til, så mye å høre på, og så har vi så god råd, og vi skal være med på så mye, så vi er så rastløse, og det beste som finnes, at Gud ønsker å ha kontakt med deg, og ha deg på egen hånd. Et ekteskap, hvordan kan det fungere hvis de bare hilser på hverandre en gang i uka, og sier hei, men det er å være sammen, amen, og dele sammen, i det som er gode dager og det som kan være utfordrende. Fellesskap. Nummer én å komme inn til hvilen, det er at du setter deg ned som Maria.
Men Martha ble irritert, og menneskelig talt så kan jeg jo forstå det når hun får besøk av 12, i hvert fall 12 sultne gutter. Hva? Tenk at du kommer hjemme til deg, og så er det 12 karer som kommer. Ja, så tenker du, hva kan jeg servere dem? For de visste jo at de trengte mat. Ja. Men, og så var Jesus da, nummer 13, eller kanskje det var flere andre som var med også. Men når Maria så Jesus, så hun hvor han satt seg ned, og så satt hun seg ned ved Jesu føtter. Hva har du å si nå, Jesus, i dag til meg? Og Martha, hun er jo en god kvinne, men hun ble som sagt irritert, og så gikk hun til Jesus, og så sa hun, Jesus, skal jeg servere og ha all den jobbing alene, og hun sitter der? Slik går ikke an. Hva svarte Jesus da? Og dette er et kvalitetsvalg i livet. Martha, Martha, og ikke minst i vår tid. Martha, Martha, du gjør deg strev, og du gjør deg møye med mange ting. Men hva var det som var nødvendig? Men ett, sa han. En ting er nødvendig. En ting er nødvendig. Tenk om du og jeg lærer mer av det. En ting er nødvendig. Og Maria har valgt en kvalitetsvalg. Den gode del. Som ikke skal tas fra henne. Og hva var den gode del? Time together. Jeg trenger inntrykk for å gi uttrykk. Jeg kan ikke vinne mennesker hvor aktiv jeg er, og hvor mye jeg er, og prøver å dele ut bøker og så videre. Men det har med Guds ånd å gjøre. Ja. Og vet du, der du er, så er det en vekst i oss alle. Hvor lenge skal man vokse, som jeg sier? Menighetsvekst er at du og jeg vokser i tro. Det har du hørt det jeg har sagt. Og kjærlighet, i tilgivelse, i godhet. Ikke sant? Så det er Martha, Martha. Vi kjenner igjen dette. Ja. Så det å komme inn til troens hvile, det er at jeg hviler fra mine gjerninger, mitt opplegg. Og det vet, enkelte ganger i dag også, så er det å lære, jeg får interessante tilbud, ikke sant? Og du er på med en gang, ja, det er så bra. Og så kan han komme, han sjefen da, etterpå, hva var det du sa nå, ja til? Han vil være med i livet vårt, for han har absolutt det beste. Og han har en styrke, og da lærer du deg til å bli var for den hellige ånd. Skal vi være menneskefiskere, så er det ikke et system. Men han, hvem er menneskefiskeren? Jesus i oss. Følg meg, sa han. Det er det jeg taler om nå. Kommet inn til hvilen, overgivelsen, han den nye skapningen. Og det er det som er så sterkt ved evangeliet. Alt er gjort. Alt er ferdig for alle mennesker hver eneste dag. Åpenbaring gjør at jeg kan få ta tak i det. Helse, frelse. Gud kan ikke gjøre noe mer, for det er ferdig. Og derfor har du det samme testamentet som meg, har du det? Ja, hva sier et testamentet da? Et testamentet forteller at du har arvet noe, du eier noe. Får du og jeg et testamentet fra Amerika med $30 millioner, eller hva det er, vet du, vi er jo rike. Og når du begynner da å lese det nye testamentet som er gyldig, for det er han som er skrevet det, er død. Ellers er du ikke gyldig. Han er død. Han har skrevet det. Det er hundrevis av løfter om seier, kraft og utrustning og nådegaver som er for oss for å ære han. Amen. Da kan vi bruke ungdomsspråket. Det er knallstert. Men jeg trenger åpenbaringen sånn. Det er ferdig. Vi sier det. Gi meg det, gi meg det. Du har det. Hvis du i tro tar imot og vil bruke det. Det er i deg. Alle nådegavene er der. Ja, Kristus er i oss. Og enkelte ganger så kan jeg merke også når jeg står og preker deg sammen med mennesker, så slår nådegavene ut. Ikke sant? Hvorfor er nådegavene der? Det er tre ting. Nådegavene er gitt oss for å gjøre Jesus stor, hjelpe mennesker og sette djevelen på plass. Og da trenger vi jo disse gavene. Og oppdage dem. Amen. Halleluja. Er vi spesielle? Ja, Kristus i oss er spesiell. Det er han som har det. En sa halleluja. Jeg skulle ønske at dere sa det alle sammen.
Amen. Men det er visdom og åpenbaring, sånn de håper du ber om det hver dag. Det er en bønn jeg har bedt i mange år, og man trenger det. Fra vuggen til graven, for å si det sånn. Det er et utrolig budskap vi har. Av rikdom og nåde. Og derfor er det dette som jeg hadde da forrige gang, å vokse i troen, med disse syv mulighetene der, så kan vi gå tilbake og repetere litt, nummer én, før vi går inn i nummer to, og det var kraften i Guds ord. Og jeg kan bare lese fra salme 19, som jeg var innom. Og dere vet jo i salme 119, hvor mange vers er det i salme 119? Ja, du har ikke lov til å si noe. Ja, det er 176 vers, det er det faktisk. Og alt handler om Guds ord. Les igjennom det nå til jul, fordi julen har gitt oss, for vi skal ha god tid til å være sammen med Jesus. Så stille det ble. Hvorfor er høytiden gitt oss? Jo, for å ha god tid til å være sammen med Jesus, og hverandre også, selvsagt. Men da kan vi slå opp i salme 19, var ikke det jeg sa? Skal vi finne frem det? Halleluja. Der er det at undervisningen er i vers 19, og så kan vi begynne fra vers 8, bare ta det som en repetisjon før vi går videre. Der står det, Herrens lov, altså det er jo forskjellige uttrykk for Herrens vitnesbyrd, Herrens lov, så det er Guds ord det gjelder, så jeg bruker. Herrens ord er fullkommen. Den styrker sjelen. Altså, på denne jorda her er det noe som er fullkomment. Ellers så er det ufullkomment, mesteparten av tingene. Men det er én ting som er fullkomment, som djevelen stadig vil forpurre og rette på. Hva er det som er fullkomment? Guds ord. Vi har ikke noe mer dyrebart enn Guds ord. Og det er det som åpenbarer hva han har gitt meg i Det nye testamentet. I det gamle så sto jeg og du utenfor. Alle hedningene stod utenfor. Så det er en... Men Herrens ord er fullkomment. Du kan jo tenke deg i Norge, når du går og skal bli utdannet som teologer, så har du noe som heter kritisk teologi. Det er jo helt utrolig, det er akkurat som jeg skal kritisere Gud. Hva? Vet du hva det er? Stolthet. Ja. Og den største problemet som alle kristne har, ikke bare noen få, det er to hovedsynder i våre liv, det er stolthet og egoisme. Men det nye mennesket har seiret, og vi gir Jesus rom, så har vi rom for andre, åpenhet, og vi får nød for andre, og hjelpe andre. Det er viktig. Men det er én ting slått fast, kraften i Guds ord, Herrens ord er fullkomment. Og den styrker sjelen. Hva var det? Sjelen vår? Det er vilje, følelse og forstand. Vi mennesker, vi har en ånd, og vi har en sjel, og vi har et legeme. Og ånden vår er sete for Guds bevissthet, og sjelen for jeg-bevisstheten, og legeme for sansebevisstheten. Og gjennom det så har vi også et temperament, det får vi undervise om senere. Men Gud er større enn våre svakheter. Når vi er ærlige og ikke skylder på andre, så bærer det frem frukt. Ja. Moses var en morder. Han ble verdensmester i saktmodighet. Og hadde han ikke blitt det, så hadde Israel egentlig ikke hadde omkommet, faktisk. Eller han hadde bygd en helt ny generasjon ut av Moses liv. Det kan du jo lese i Mosebøkene. Men altså, Herrens lov er fullkommen. Halleluja. Yes! Du kan jo tenke deg også at når du er født på ny og Jesus bor i deg, hva er du da? Ja, det er du. Ja, det er du også. Du er fullkommen. Kan du våge å hilse på naboen din og si du er fullkommen? For det er, ja, det er ingen det. Det er Jesus som bor i oss. Amen. Han er fullkommen. Så når Gud ser på meg, så ser han Kristus. Og derfor har vi dåpen som er tronens dåp, som har gjort mye annet.
Ikke sant? Lydighetshandling, sier noen. Ja, selvsagt er det det. Men du blir graves, for du forteller du er død ut av det verden du var. Tronestopp. Vi praktiserer ikke voksendopp. Vi praktiserer de som kom til troen, lot seg døpe. Vi må lese Guds ord. Vi må inn i ordet, og vi blir så fanget inn av vær og vind og teologi, og du kan høre folk snakke over hele verden, men du kan lese selv. Og få være i et sunt miljø, et sunt sinn, og leve i sannhet og godhet, så er det naturlig at vi vokser. Og det at vi er naturlig at vi begynner å vinne mennesker for Jesus, det ligger Jesus på hjertet. Amen. Så Herrens ord er fullkommen. Og så Herrens ord også, står det videre, er trofast. Det gjør den enfoldige vis. Amen. Så Gud, han svikter ikke, han er der, og det, han gir oss visdom. Amen. Og vi er enfoldige. Yes. Og så går vi videre. Og Herrens ord er rette, de gleder hjertet. Wow. Jeg møtte Margot noen morgener nå. Og da har hun hatt sin gode tid, jeg har vært og hatt min tid. Men når jeg møter henne da, så er der, så kvitter da, som en sånn liten fugl, vet du. Jeg har sett det ordet bli levende på meg i dag. Det der. Og nå har jeg jo levd blant disse Hagars døtter hele tiden, så nå har jeg nesten blitt araber. Men det er åpenbaring. Ja, sier jeg, hører. Amen. Og tenk nå, du får jo også åpenbaring i skriftene. Kan hjelpe hverandre, komme hverandre. Amen. Det er liv. For i åpenbaring i ordet er det liv. Og åpenbaring i ditt bønneliv, så kommer det jo inn også på nye områder. Men samtidig så holder vi, har vi jo mennesker vi bringer frem for Gud hver dag. Ikke sant? For å hjelpe, for å styrke. Men Herrens vitnesbyrd er trofast. Amen. Og så står det videre. Og så gir det glede. Det er jo det som er. For det er en ting som fienden er virkelig ute etter, det er å ta fra oss gleden. Ja. Gleden over hva da? Å være frelst. Frelsesfryd. Det er sjelden jeg hører forkynnere og i bønnemøter at de sier takk og lov at jeg får lov til å være frelst. Det er jo den største gaven. Tenk at jeg får være med. Det er jo helt naturlig. Amen. Og gleden over å få lov til å leve sammen med Jesus Kristus. Tenk du. Tenk at vi er her i dag og har et fritt land enda. Skjønner du, vi tenker sånn har det alltid vært og blir. Jeg skal si deg, vi lever i en tid hvor fort ting kan forandres. Ja. Men derfor vil vi jobbe mens det er dag. Og vi vil arbeide med hverandre i dag, elske Jesus og hverandre, og bringe folk inn i Guds rike. Kingdom ministry for the people. Anointing fresh and new. Amen. Jeg taler til gutta her på første benk nå. De fikk en spesiell oppvartning. Jeg må bare gå videre for å gå. Og så står det at Herrens ord er rent, det opplyser øynene. Da kommer vi inn i Efeserbrevet 1,17, ikke sant? Som det er den bønnen jeg stadig påpeker i Efeser, hvor Paulus ber kanskje den viktigste bønnen vi har i hele Bibelen. At Gud, gi meg hjertets opplyste øyne. Ja. Hvorfor? Jo, vi kan se håpet. Halleluja. Skal vi til himmelen, så må vi jo være, i hvert fall være glad i de troende som er her. Han mener ikke slik som meg. Jeg ser det litt annerledes. Skjønner du det at hvis man skal ha den holdningen, tenk på når du tenker på deg selv og andre ganger, så er jo ikke alltid det Gud er helt enig med deg og meg, eller? Er han det? Men nettopp det også, å elske Gud og mennesker rundt deg, det er en heavenly perfume. 777, born for heaven. Eli har vært ute og kjørt fly nå, han synes det var høyt, men ikke si det til noen da. Han kan vitne om det senere. Venner, Herrens bud, det opplyser øynene. Og så er det nummer to. Hva er det for noe da? Hvor rik og herlig arven er. Ja.
Når du og jeg går rundt og sier det dårlig og det vanskeligheter, møter vi. Og du møter sykdom, men det en som større, det ikke det? Og det fullbrakt. Amen. Halleluja. Så tenk at vi kan få bruke tiden vår til å la Guds ord for tak oss, be sammen for å få bønnesvar, at jeg kan utvikle meg, større rom i hjertet mitt og sinnet mitt for Gud. Halleluja. Det så underbart. Så det, og så det siste da, som nummer tre i det Efeserbrevet 1:17-23, som egentlig vi kan utenat alle her, og det hvilken kraft det som bor i oss, det den kraften som vakte Jesus opp fra de døde. Den der da, han der, men ved troen så setter jeg den i gang, inn i systemet vårt, amen, vilje, følelse og forstand. Den kraft som vakte Jesus opp fra de døde, hvor den henne? I oss som tror. Hvor mange det som tror? Amen. Tror du at oppstandelseskraften i deg? Ja, men da kan du ikke gå og si, det så dårlig med meg, det så lite med meg. Det å si det samme som det du gjorde på Golgata, Jesus, det er ikke så rare greiene. Og så det bare for andre. Men der ser du igjen hjertets opplatte øyne. Halleluja. Mange ganger så kan du våkne om morgenen, og du kjenner du har influensa, eller du kan kjenne hva som helst, ikke sant? Og det så tungt. Du kjenner skylaget ligger lavt. Ja, og hvis man bare begynner med det, men å få på hurtigladeren, bønnens ånd, han bor i meg, han større, han bedre, han seiret, halleluja, Robi, Ginda, Sapaivi, han der, dette blir en herlig dag. Og liksom før du våkker og sier, Finn, dette blir en dårlig dag, alle følelser på -5, og du kjenner det dårlig. Men gjennom det, halleluja, så nærer du deg, så blir det en herlig dag. Amen. Han gir oss kraft. Amen. Selv om vi som har passert 45 år, amen, får kraft til dette. Halleluja. Guds ord oppstandelseskraft, for det Gud. Amen. Åh, jeg blir begeistret. Halleluja. Yes, så ser vi, og så står det og videre at Guds ord ren, den varer til evig tid, og Herrens lovbud av ord sanne og rettferdige alle sammen. Og så Guds ord, det 7 ganger det kom igjen med Guds ord, det mer å ønske seg enn gull. Wow, har du lest denne? Ja, mer enn fint gull i mengder. Enn å være veldig rik. Hallo? Leser igjen. De mer verdt å ønske seg enn gull, ja, mer enn fint gull i mengder. De søtere enn honning og dråpene fra vokskakene. Og din tjener rettledes ved dem, og det stor lønn ved å holde dem. Hvem merker alle sine feiltring? Tilgi meg all ubevisst synd. Hold også din tjener borte fra stolthetssynder. La dem ikke få herske over meg. Da skal jeg være ulastelig, fullkommen altså, og uten skyld i store overtredelser. Kan vi si halleluja til det? Ja. Takk og lov. Her, gå og studer dette. Det er nøkkelord. Og jeg sa jo det også at Guds ord uten åpenbaring i skriftene, så tørker det opp. Helt klart. Og ånden uten ordet, da blåser det opp. Du blir en svermer. Du vil bare, du føler det og det. Men Guds ord og den hellige ånd, så vokser du. Amen. Du vokser i hva da? Kjærlighet, godhet, barmhjertighet. Halleluja, i tilgivelse, og nåden virksom i ditt liv. Amen.
Tenk det, nåden, det jo helt ufortjent. Vet du, det oversatt et ord når det gjelder nåde. Jeg veldig gammel i dag da, men det jo bra det. Alt for ingenting betyr nåde. Fikk du tak i det? Alt for ingenting. Det sannheten. Halleluja. Åh. Da kan vi gå til punkt nummer to. Jeg ser at tiden går veldig fort her. Og det var jo, når vi skulle begynne, det kraften i forløsningen i Jesus Kristus. Og vi kan lese i Åpenbaringen 12:11. Det et nøkkelord det også, til å leve i et seirende kristenliv. For Gud har kalt oss til seier. Har han det? Dere må være med når jeg spør dere. Har han kalt oss til seier? Ja, ja, det jo det. Skjønner du, når dere begeistret eller sinnet på noe, så gir dere faktisk lyd. Gi lyd. Amen. Slå opp i Åpenbaringer 12, vers 11. Og så etterpå kan vi også da ta Kolossensebrevet på låserne. Men her står det, de har seiret over ham, står det. Hvem han? Djevelen. Ikke sant? Han som forføreren, han som bare kommer for å stjele, myrde og ødelegge. Hver dag han der. For å stjele, myrde og ødelegge. Men jeg har kommet for at dere skal ha liv og overflod. Hvis vi ikke vet at vi i en krig, da du blind. Men vi i en troskrig, det lys og onde. Det som skjer i Midtøsten nå, det har med et åndelig perspektiv å gjøre. Helt klart, det er sikkert. Men de har seiret over ham i kraft av lammets blod, og så var det en ting til. Hva står det da? Og ord i vitnet. Amen. Og de hadde ikke sitt liv kjært like til døden, altså. Det var helhjertethet. Amen. Men Jesu blod, det forløsningens kraft. Det det dyrebare som rundet på denne jorda. Det finnes ikke noen renselsesmiddel fra synd uten Jesu blod. Og derfor nadvær så viktig at hver gang omtrent har jeg begynt med det, når vi har nadvær hjemme, Margot og jeg hver morgen, da heiser jeg opp Jesu blod, altså i koppen, så sier det, Jesus, du har forløst vanse og hele området her i Jesu blod. Og vår familie, de som bor sammen med oss, alle mennesker forløst. Amen? Ja. Han betalte da prisen for oss alle. Tenk det. Og så som jeg nevnte, når Gud så Jesu liv og kom inn for Faderen med blodet, så var det forløsning. Ja, jeg må ta opp en ting. Det er jo helt utrolig hvilken uten blodsutgydelse så skjer det ingen tilgivelse. Uten Jesu blod det ingen tilgivelse, og det var i gamle pakt. Og så leste jeg når de innviet tempelet, kan du jo tenke deg, de offret, ikke sant? Okser, hør her. Altså, du kan jo tenke deg da Salomo hadde avsluttet bønnen, altså det for det ild ned fra himmelen, andre krønikebok 7:1, og fortærte brennen fra slaktoffere, og Herrens herlighet fylte tempelet. Prestene kunne ikke komme inn i Herrens hus, for Herrens herlighet hadde fylt huset. Amen. Og dette var i den gamle pakt. Da alle Israels barn så hvordan ilden for ned, og Herrens herlighet kom over huset, dette er jo pinse, før vi opplevde den, og bøyde seg med ansiktet mot jorden på broleggningen og tilba, og priste Gud og sa, for han god, for hans barmhjertet varer til evig tid. Og så kommer det, så var det offring. Amen. Så offret kongen, skal høre hva, du kan jo tenke, altså når jeg begynte å tenke på det som skjedde her, og hele folket slaktoffer for Herrens ansikt, så offret Salomo
22.000 okser. Du kan jo tenke deg hvordan det lukta. Hva? Ja, jeg tenkte, jeg har jo vært, når det har vært offringer, og bare at det noen sauer, det lukter jo så fælt i hele området. Men her var det 22.000 okser, og så var det 120.000 sauer. Hva? Det kan tro, men de offra da, for at rikeligheten her, for hva skjedde? Blod var utgitt. Ja, det var for det, ikke sant? Slik innvidd kongen og hele folket Guds hus, og så videre, og prestene tok vare på tjenestene sine. Du kan jo tenke deg hvordan det var fest og glede også når de hadde gjort dette. Det var jo pinse de hadde. Og der er det, bygger vi Guds menighet rett, så er Guds nærvær iblant oss, Guds ild iblant oss, Guds helbrede iblant oss, for han bor jo i deg. Du er jo kongeprest. Du er kongelig prest. Ja, amen. Tenk det. Du skal legge hendene på det syke så du blir helbredet. Amen. Det, Peters brev, også vi som kan, og så skal vi forkynne dette herlige budskapet som evangeliet har å gi oss. Men altså, vi seirer over djevelen hver dag. På grunn av lammets blod, og så vitner vi. Hva vitner vi da? Hva jeg føler? Nei, jeg vitner hans seier på Golgata. Amen. Så igjen så gjentar jeg det. Det største som skjer i ditt og mitt liv, er at vi slutter å leve av følelser, men av Guds ord. Det er godt med gode følelser, det er det. Og følelsene, de vet vi veldig godt om alle sammen. Men mange kristne lever av føleri, ikke sant? Og all den informasjon vi får ute i verden gjør oss negative. Har ikke jeg tid med Gud da, så taler jeg som verden og lever som verden og stikker innom Guds ord når det passer meg. Men det er ikke der vi er. Vi er ikke der. Vi er her ved ordet, ved ånden. Oppstandelseslivet. Halleluja! For å skal forandre situasjonen i vanse. Vi har ikke her for å bare ha møter. Vi er her for å bygge noe sammen i ydmykhet og kjærlighet, så vi kan få lov til å se at vi kan få gjøre innflytelse i samfunnet hvor vi bor. Og så kan vi også ta med til slutt, da jeg ser at tiden har gått nå. Vi kan slå opp i Kolossenserbrevet, Kolosserne. Skal vi se, der har jeg notert meg 1.12, skal vi se her. Der står det. At dere kan takke vår far som har gjort oss i stand å fordele de helliges arv i lyset. Han er den som har fridd oss ut av mørkets makt, satt oss over i sin elskede sønns rike. I ham har vi forløsningen ved hans blod, syndenes forlatelse. Han er bildet av den usynlige Gud, den første fødte for hele skapningen, for i ham ble alle ting skapt. Men han har forløst oss. Tenk at du og jeg er forløst fra syndens makt. Og den som hersker i oss er det nye livet. Amen. Kristus i oss. Amen. Oppstandelseslivet i oss. Amen. Fordi at han skal bli herliggjort, og vi vet det også når vi ber, så svarer han bønnene våre. Herre, jeg takker deg for at du lar ditt ord synke i oss, og at vi får lov til å gripe det, de som er her og de som hører på senere. Velsigne hver og en, Herre, i den åndskampen vi står, at vi forstår at det er fullbrakt, og at vi kan komme inn til troens hvile, og at du er den som arbeider i oss ved å ville og virke, og du hjelper oss til å være lydige. Og folket sa, amen. Amen. Halleluja.